Eventyret står fram etter den andre og forteller som om du nesten tror på det selv. Og flere kommer nok etter, president. At helseminister så har bruken av rehabiliteringsinstitusjoner gått ned med 16%. Når jeg hører om sammenslåingen av Tine og Prior, så minner jeg meg om høner som foreslår for grisen at de skulle slå sine ressurser i sammen og lage egg og bacon. Jeg skal komme med et par referat, hvis jeg får lov, president. I november i fjor så sier statsråden at man må finne bedre løsninger for å håndtere ressurskrevende brukere, bedre finansieringsordninger, og statsråden uttaler at jeg skal bruke mye energi på dette fremover. I mai i år sier statsråden at man er på et godt stykke på vei med å jobbe frem modeller som er robust, og vi kommer tilbake med ordninger i statsbudsjettet for 2007. Ungdom eller ung funksjonshemmer som blir plassert feil er en for mye. Det største problemet, men jeg oppfatter at det som er viktig her er at det faktisk er en god ordning som faktisk gjør at vi hjelper de som faktisk trenger hjelp. Det er valg også på dette området. Statsråd Terje Riis-Johansen. Det snart, og så får vi se hvor raskt vi greier å komme fram til gode resultater. Men jeg tror ikke det er noe poeng å ta for eksempel fra Helse Øst og gi til Helse Vest, fordi vi trenger mer rehabilitering i hele landet, og ikke mindre. Sannheten er vel snarere at regjeringen har en mangelfull og en svak næringspolitikk med mange kritikere, spesielt kritikere fra egne rekker. For øvrig begynner det å bli like slitt som et Palestina-kart på en vestnorsk folkeskole på 50-tallet. Skal bestyre Fiskeri- og Kystdepartementet i tillegg til Nærings- og Handelsdepartementet fra torsdag 16. november 2006. Og så lenge statsråd Helga Pedersen har permisjon. Redelighetens navn, så hadde jeg satt pris på om Høyre var litt mer redelig i denne saken. Spørsmålet går også til helse- og omsorgsministeren. Det mest fundamentale prinsipp i norsk helselovgivning er retten til nødvendig helsehjelp. Det sa jeg per i dag, og det var konkurransetilsynet enig i. Det er også EU-rett, og departementet er selvsagt enig i det. At det er per i dag ikke et felles marked mellom rødt og hvitt kjøtt. Satsen på import av økologisk jus, og i tillegg så har vi en såkalte ostekrigen som statsråden kjenner godt til. Hvis jeg var mer ydmyk, ville jeg være perfekt.
sier Sponheim fullstendig uten respekt. En revolusjonær på borgerlig side. Føkker du med han, velger du evig fine. Mannen er ikke materialist, han er idealist. Når Hage åpner kjeften, så blir han skikkelig pest. Et fellesskap i sentrum med verdier og visjoner. Og bondekommunister som sløser millioner.